heter Kaja Synnøve Kristiansen. Jeg er 27 år gammel. Jeg kommer fra Hamar. Jeg bor i Oslo sammen med min kjæreste og jobber som flyvertinne. Det jeg liker best med jobben min er å møte så mye forskjellige mennesker. Og det å kunne se forventninger til hvor de skal dra og hva de skal gjøre. Og noen ganger så får man også gleden av å gjøre dagen deres til det bedre. Og det er det som gir meg mest når jeg går hjem for dagen. Mine damer og herrer, da kan vi ønske velkommen til Oslo Lufthavn. Når jeg ikke jobber i Norwegian på mine 4 fridager, så jobber jeg som personlig trener. Så det fyller hverdagen min med noe mer meningsfullt enn å bare ha fri. Jeg er et veldig følsomt menneske. Som oftest er jeg veldig glad av meg. Men tårene kommer ganske fort. Både gledestårer og sintetårer. Jeg gleder meg veldig til å være med på 71. Men nå har jeg akkurat fått meg kjæreste. Så det å være borte fra han i 4 uker kommer også til å bli ganske tøft. Jeg er jo tross alt nyforelska. Min største styrke er at jeg er viljesterk. Og min svakhet må være at jeg hater iskaldt vann.